Jeg tror du har fått en etterfølger, du. Skal du være med seg? Thank you.
8.50. Også på Nord-Finnmarkhuset ved siden av den blå containeren. Med nummer AJ38783. Den må også fylles. Du får gi henne en dytt. Det var ikke nøseskolt her, da. Engelhjulet går i stærmest. Oi da. Det er jo om jeg bare får gå opp med lasten. Jeg har det på kameraet.
Yes. Oh, come on. Hvor er alt det her som... Nei! Røstlig. Faen er planen hun nå? Jeg kan ikke ha en liten utfordring til deg. Hva? Rygger bedden min opp på den? Nei. Gjør det her. Ok? Ok.